Borneo. Den tredje største øya I verden. Og her, I de store regnskogene, finner vi orangutangen. Men alt ikke idyll. Regnskogen på Borneo blir mindre og mindre. Og hvert år dør 5000 orangutanger på grunn av dette. Likevel finnes det et sted her med håp. Og det dit vi på vei nå. Silje nemlig veterinær, men har også erfaring med en lang rekke ville dyr over hele verden. For eksempel I Alaska. Du så frisk, Sør-Afrika. Eller Thailand. Og siden jeg sammen med Silje, for jeg være med og hjelpe til når hun reiser jorda rundt som villdyrlege. Bak oss over 1000 mil og nærmer oss den store øya I Sørøst-Asia med det unike dyrelivet. Senteret med skate prøver å redde den trua menneskeapa. Silje kom hit for å jobbe som veterinær, og jeg skal hjelpe til der det trengs. Yes! Oi! Det mange, Rehabiliteringssenteret eies av Borneo Orangutang Survival og ble startet av Lone Drøscher Nielsen fra Danmark for 10 år siden. De over 650 orangutangene som holdt det her ville blitt fordrevet og sulta I hjel uten den fantastiske innsatsen hennes. Hei, Silje. Lone. Hei, Gaute. Hyggelig å være her. Ja, så godt. Sådan gør vi ikke på, hvad hedder det, I Indonesien. Nej, prøv det er japansk. Du skal bare tage min hånd og så kysse den. Ja. Man lærer hurtigt herude. Det hele startede for 14 år siden, da Lone var på ferie her og bestemte sig for at hjælpe dig trua apen. Hun har blitt her siden, så du kan trygt sige, at ferien var længere end hun havde planlagt. Faldt jeg sådan først forelskede jeg mig I skoven, tror jeg nok. Den stillhed, der I skoven, og det, man føler sig simpelthen så utrolig hjemme. Og så mødte jeg orangutangerne, og så gik det helt galt, ikke? Altså, så var jeg snot forelsket. Og så blev jeg så bare nødt til at gøre et eller andet. Hej! Hallo! Hej! Du så tung! Du er koselig velkomst, da! Nej, ikke bit, da! Synes det var fint? Han har sig for at kysse med tunge. Nej, jeg kysser sammen. Det bliver ganske vanligt. Oj, lugga også? Gik du det? Så trykker tungen din I munnen. Nej, hvite folk bra. Så det Silje? Han innbydde til tunge kyss. Ja, kjør på. Nei, takk, det går greit. Med min tillatelse. De små orangutangene på plena har mistet foreldrene sine. Flere har sett mora si bli drept av plantasjeutbyggere. Mange av dem har også blitt holdt som ulovlige kjæledyr under forferdelige forhold. Alle der her, alle deres mødre blevet slået ihjel. Fordi der var noen der gerne ville have en sælge en baby orangutang. Så det vil si at alle disse her, de har mistet mammaene sine, ja. Og dere, de reddet takt for at dere har dette senteret, så har de overlevd. Ja. Målet til Lone at alle orangutangene skal tilbake til naturen. Apen trenes hver dag opp I aktiviteter som de vil ha nytte av I det fri. På den måten blir det lettere når det til slutt utplasseres på en av de 5 øyene som organisasjonen har kjøpt opp. Lille gulljenta vår. Og du har store tenner også. Du ser her, nå skal vi se en av forskjellene på orangutanger og mennesker. For oppe her så har vi ganske like skulderledd, sant? Men så går vi ned til hofta, så har de ikke sånn hofte som jeg har. Fordi at jeg kan bøye og tøye hoftledet sitt I alle vinkler.
Og i tillegg ser du her, har ikke en vanlig fot, har faktisk en ekstra hånd med en ekstra tommel på her. Så det ikke store forskjellen på en hånd jeg har her og en hånd jeg har nede. Det betyr at i praksis har det fire sterke hender. Når vi deler inn dyrerike, kommer apedyra under betegnelsen primata. Det finnes minst 365 arter primata, og der blir igjen delt inn i fire store grupper. Halvape, som lemura. Typiske apekatter. Denne gruppa har de fleste arterne, som baviana, makake, ekornape og mange, mange flere. Gibbona er egen gruppe med gibbona og siamanga. Og til slutt har vi menneskeape. Her finner vi skimpanse, gorilla, bonobo, orangutang og også menneske. Orangutangen med andre ord veldig like oss. Vi deler faktisk over 97% av genmaterialet. Dette er en absurd situasjon. Seks små orangutanger i et trillebår på vei til soverommet sitt. Det er ganske komisk, det greia her. Her er vi fremme, vet du. Ok, folkens. Kom an. Kom an. De aller minste orangutangene søv innadørs om natta. De trenger nesten like mye hjelp som en menneskeunge, og har derfor pleiere som sammen med deg hele døgnet. Nå har det på damene som er her, vet du, nå. Hun har systemet på vei til hvem som skal være i det buret, og hvem som skal være i kurv og sånn. For det er ikke alle som er små nok til å ligge i kurv, men noen skal inn i det store buret. Vi føler seg klar for å sove med en gang, men jeg legger seg klar, da. Altså to og to, liksom. Morgen etter har Silje sin første arbeidsdag. Lille Chili skal hjelpes først. Dette er en baby med infeksjon i strupeposen. Han virker skeptisk til den nye veterinæren. Han vet at jeg skal gjøre noe slemt, men derfor vil han ikke være venn med meg. Little bit naughty. Ja, ja, ja. Chili har betent væske i posen under haka. Det er ikke farlig, men veldig ubehagelig. Under bedøvelse får Chili et lite høl i strupeposen, og Silje sprøyter inn saltvatten og jod flere ganger for å få ut verk. Nå er det viktig at jeg lar det her stå åpent, for at det fortsatt skal få lov å renne ut puss og den væsken jeg har skylt inn. Ja, ja. Her går det på samlebånd i dag, så det er bare å ta inn nye pasienter. Her var det regnskog som orangutangen trivdes i. Den har blitt erstattet av palmer, som ble brukt til utvinning av palmeolje. For å lage palmeolje trenger du frukter som vekst på oljepalmetreet. Det hogges ofte ned enorme mengder med regnskog for å få plass til nye oljepalmeplantasjer. Når frukta er moden, blir hun høstet, og palmolja blir presset ut. Det bruker sannsynligvis produkt med palmolje hver dag. Den blir brukt i alt fra mat, såpe og ansiktskremmer til vaskepulver og drivstoff. Oi, den har gjort før. Her er kjøttet som har brukt til olje. Det er bittelig hvite her, så presser det og får det sånn fin palmolje. It looks like a coconut. Coconut oil. For utvinning av palmolje er det orangutangen som betaler prisen. Den opprinnelige regnskogen brennes eller hogges ned. Orangutanga ble funnet både utsulta og utbrente etter de enorme ødeleggelsene.
kontrastene store når maskiner og arbeidere brøytes gjennom regnskogen for at multinasjonale selskap skal tjene pengene sine. Bulldozeren kommer inn her, har bare rasert skogen og presset orangutangene lengre og lengre utover og innover, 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 innover. Slutt, det ikke mer skog igjen. Det som skjer da, at orangutangen finnes i lite tre, henger seg fast, livredd, og har hengt igjen til en dør. Så orangutangen har det ikke så enkelt, rett og slett. Den blir jo enten skutt eller fordrevet da. Så da står det enorm respekt av det arbeidet Lone gjør. Men jeg skjønner ikke hvordan hun klarer å holde entusiasmen og hvordan hun klarer å holde det gående. For det arbeidet hun gjør, det 650 orangutangene hun for øyeblikket nå redder da, det jo bare en liten dråpe i havet. Å slå ihjel mødren og holde orangutangbabyer fanget som kjæledyr er dessverre vanlig på Borneo, selv om det er ulovlig. Lone får ofte tips om sånne saker, og da rykker hun ut for å redde deg. Når de små orangutangene kommer til senteret, blir de tatt svært godt vare på, men ofte sliter de med å bearbeide de vonde minna. Ja, altså, Taco kommer også fra en palmolplantage, hvor man har så skudt moren. Han er stadigvæk traumatisk. Altså, du kan se det på ham, han er meget, meget... Han har ikke nogen selvtillid overhovedet. Og det er fordi, han er allerede et år gammel. Og han kan huske, hvad der skete. Han har set, hvad der blev sket. Han så hans mor slået ihjel. Og det er den alder her, som hvor de får de største traumer. Og det tager dem altså lige et stykke tid, hvor de bare kun vil sidde og hænge på babysitterne og bare føle, at nu har jeg en ny mor. Og det kan de gøre i et par måneder nogle gange. Hvor længe har han været her nu? Han har været her lige knap en måned. Ikke længere, nej. Nej. Det er liksom så ja, trist og liksom sånn der unnskyld at jeg er til nesten. Strong man. Med på vei ut til en av de fem øyene som Lone har kjøpt til orangutangene, etter at private givere har donert penger til senteret. Etter å ha blitt rehabilitert i alt fra noen måneder til flere år, blir orangutangene plassert her, og kan leve omtrent på samme vis som sine ville slektinger. Men dette er voksne orangutanger, mange ganger sterkere enn oss, og ikke helt til å stole på. Jeg begynner å være litt spent. For det er så mye større enn det jeg har sett før. David, som til vanlig jobber som lege i England, har de siste årene jobbet som frivillig her ved senteret. Han har noen nyttige råd på veien. De er vant til folk, og de ser veldig benign, men de er veldig, veldig kraftige. Jeg mener, han er probably about 5 times your strength. And they're usually quite friendly, but they're all different. So the thing is always to just stay very calm with them. If you start getting excited, then they start getting excited. Okay. And excited for them might be just, you know, biting your hand playfully, which would probably take your hand off. You look in my belly button. Navlelo? Yeah. Excuse me, if I start doing that to you, you're not gonna... Well, no, you don't mind, do you, anyway? Jeg kjenner at jeg ikke er helt sånn komfortabel. Jeg har sånn der zone ennå. Og så skal hvis hundene, de... Ja, du vil lukte på meg. Hei, Chen-Chen. Hei. Nå er jeg jo Chen-Chen på G, altså. Men du, det er ikke veldig rart. Jeg er ikke interessert i meg i hele tatt. Jeg står her, venter bare på å få besøk av en orangutang. Ingen kommer bort til meg. Jeg vet ikke om det er noe med lukten min, eller noe med at de bare virker som veldig... Skummel fremmed, jeg aner ikke, men Silje er kjempekul, men si. Men når det blir veldig mange rundt meg, sånn som nå, så kjenner jeg at, og vi holder hendene mine og sånn, så kjenner jeg at det er liksom... Det er sterke, kjenner du det? Ja, de er veldig sterke. Chen-Chen har bare ett øye, og er en veldig spesiell orangutang. Han er den eneste som gir fra seg gave, ikke til de andre orangutangene,
men til mennesket han vil gjøre inntrykk på. Tusen takk. Et maisblad. Å, det var koselig. Tusen takk. Det var kjempefint. Nå er jeg litt spent, for han er ganske tung. Og nå har han tenkt å klatre opp på meg. Å, fy søren! Du vet, det er første gang jeg har noen dag at han har vet du hva? Det her er sånn som man drømmer om hjemme, egentlig, altså. Herlighet. Åh. Skal jeg gå? Ja, nå vil han at jeg skal. Nå skal han ha med meg opp her. Hallo, Chen-Chen. Åh, skal du gi bort gulrota til meg? Nei. Tusen takk. Takk, det var kjempegodt. Jeg glemmer ikke helt at de her er ville, egentlig. Åh, ja, nå står hun da igjen. Han skal kysse meg på munnen. Stop kissing. Jordan. Hey, Jordan. Jordan, Jordan. Det er fantastisk godt å se hvor bra det har det her. Tenk kontrasten fra å være et bur der du ikke kan røre fingrene og ikke har en muskel som virker, til å være her, full og vital, med en nyfødt baby og et godt liv. Noen av de smarteste orangutangene har begynt å utfordre grensen på øya. Utforskertrangen er stor, og det lureste bruker en pinne for å kortslutte strømgjæret for å komme seg ut. Så Ion Ali, en av Lone sine ansatte, må reparere gjæret, slik at lokalbefolkningen rundt øya skal slippe å få besøk av sterke, halvville og utilregnelige orangutanger. The number two of the fence is active, has electricity now. Yes. Vi skulle akkurat til å teste om det var strøm i gjerdet. Jeg er veldig glad for at vi ikke gjorde det. Fra nummer to der. Is the electricity strong? Yes. En, to, tre. Ali, I thought you said this was number two that had power. Yeah. Number two from the top or from the below? Okay, so both now or just this? I think both. Okay, but some problem here. Yes. We need to fix? I will fix that. Okay. Like before I fick a little zzzz. But it's not working. It's very tight. It's very tight, yes. Okay, let's check. Did you feel it? No. It's the water is good. So why is your hair like this? Du ser at han kommer av den her jeg ikke er i form. Han er slapp og har feber. Stakkars. For å finne ut hva som plager Tobagus, velger Silje å ta en blodprøve. Han reagerer jo ikke engang på sprøyta. Han viser jo hvor slapp han er, og hvor syk den stakkaren her er. De må se nærmere på blodet fra Tobagus for å stille en diagnose. So humans, they don't get, if humans get this, it's Vivex. Yeah. If orangutans get this, it's animal guy. Yeah. Yeah. Really like, seems like this. Stakkars lille Tobagus. Det er for helt sikkert at han her har fått malaria. Ingen tvil. Malaria er en smittsom infeksjonssykdom forårsaket av parasitter som overføres av malariamyggen.
Pasienter med malaria får symptomer som feber, kvalme og hodepine. Og hvis tobagus ikke behandles med medisin, kan han i verste fall gå i koma og dø. Malaria, altså. Det skal man ikke spøke med. Ya, orangutan atas nama Hanga itu kan memang udah Ali får beskjed om at en orangutang har klart å komme seg over det elektriske gjerdet, til tross for at det reparert. På grunn av den lave vannstanden rundt øya, har Bonnie til og med klart å komme seg over til fastlandet. Bonnie en av de villeste apen, både sterkere og mer utilregnelig enn de andre orangutangene på senteret. Og vi må derfor fange rømlingen før hun forviller seg mot landsbyen. Der Bonnie. Han vi skal fange. Han skulle vært på den siden av gjerdet, nå er han der, og på vei innover mot landsbyen. Der! Hun henger oppe i treet og kikker på vårs. Og der, ja. Så nå har vi fylt opp sekken med frukt, og så skal han prøve å lukke ned fra trærne og lukke bort til gjerdet igjen, skru av strømmen og få over. Mens Ali og hjemme oss, får Silje jobben med å lure den skeptiske apa ned. Hei, jenta. Skal vi se. Er du så sulten, da? Ja. Skal du ha sånn, da? Jeg litt usikker på om jeg skal ta tak i hånda henne. Du bekymrer for at Silje er sterk nok, da, om hun er sterk nok, for at når du tar tak i henne, så er hun veldig rask til å rive ut av hånda. Hun er veldig sterk, altså. Oi, fy fader, altså. Er du redd? Ja, nå er jeg litt redd. For nå har jeg ikke helt kontroll. Hun begynner å slå meg. Ja, men bare ta henne, da. Ja, men det er lett å si, da. Ja, lett å si det. Ja, det er veldig lett å si det, fordi hun er mye, mye sterkere enn meg. Ja. Men hva tror du skjer hvis de kommer bort, da? Ja, du kan prøve. Okay. Kom bort. Ja, jeg kan prøve å gå bort, da. Jeg har ikke lyst til at du skal ta meg. Skal vi gå bort, og skal vi prøve å lage sånne fekte bevegelser, ja. Kom, Bonnie. Kom, Boa. Bra, da. Kom lenger ned, da. Kom lenger ned. Ja. Kanskje du vil gå helt opp dit, dette? Kom da. Kom da. Kom da. Du, skal du være med, eller? Kom da. Du, kom da. Den var rask. Nå prøvde jeg å ta av, virkelig, så det. Ja, det så. Ja. Det gjorde ganske bra der, synes jeg. Men, ja, der gjorde du en kjempebra jobb. Men hun var mye raskere enn meg. Ja. Hun lukter lunta, hun lukter lunta. Hun gjør det veldig også. Hun er kjempeskeptisk til meg. Hallo? Du må holde sånn når du skal gi den, da. Sånn, ja. Med to hender. Ja. En gang bare hvor du gir den. Ah! Det var veldig bra. Jeg må ikke vise at jeg ler. Fy faen. Hvor dritsterk, da. Det er ikke sjans å holde igjen. Ali bestemmer seg for å gi det et siste forsøk. Men Bonnie lar seg ikke charmere av han heller. Han dit. Han dit. Are you all right, Ali? I'm okay. Vet du hva? Da ser du. Hun biter. Hun biter på en gang, eller? Hun er så vild, og jeg husker ikke hvordan det var. Den menneske som holder hånda, det var bra. Å, jeg er glad at ikke jeg tok tak i henne. Vi bestemmer oss for å gi opp jakta. Men Ali mener bestemt at Bonnie vil trekke seg tilbake til øya på egen hånd, så snart natta nærmer seg. Men det var en avgjørelse vi skulle komme til å angre på. Straks får du se mer av dette. Ser du noe, eller, Gaustad? Nei, så. Oi, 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 oi! Oi!
De aller minste orangutangene på vei ut i skogen for å lære seg oppføre seg som ville ape. Så han synes det gøy! Tøysebukken! Nå som lekeplassen tømt for rakkarunga, kan jeg starte med mitt oppdrag. Så bygge et nytt stativ til orangutangungene. Lone ønsker seg et nytt klatrestativ. Helt konkret, og ønsker seg en over 3 meter høy lafta-pyramide. Alle arbeidsinstrukser og avtaler går på indonesisk. Det er litt problemer med å følge med på akkurat hva som skjer til en kvart tid. Heldigvis ekstremt god fysikk, så jeg skjønner akkurat hva jeg har tenkt. Det ser ikke så bra ut. Først og verst heller. Not very good. Nei, vi øver litt mer med den her, altså. Jeg begynte bra, og han fortsatte effekt. Det kalles samarbeid. Ja, men nå går det bedre. Takk ned litt. Gutta er tøffe, bare gå rett inn i buret to. Hei, Alfa! Alfa er en av orangutangene som blitt redda fra en plantasje i nærheten. Hun har vært her en stund og fått tillit til ansatte. For å sjekke om Alfa fri for sykdommer, skal det tas nok en blodprøve. Men det ikke alltid like lett. Du sier hun litt tjukk, så det vanskelig å finne de blodårene. Yeah. Fill the pulse, but yeah. You have many, please. Take the blood. Jeg er på tredje sprøyta, for doktor Varnes er veldig god til å ta blodprøver i dag. Du håper så. Another leg. No. Can you push? Like this. Do you want to try, Bram? Then maybe you will find it immediately? Yeah. Bram is the expert of taking blood samples today. Yeah, it's lucky. Var tenten ganske lur da, egentlig? En pyramide, litt sånn omvendt lafting. Innover. Så kan orangutangen klatre oppover her, da. Vi er fornøyde med hvordan vi har løst oppgaven vår. Pyramiden begynner å ta form, men vi feirer nok seieren litt for tidlig. Ikke bare de som misforstod den indonesiske arbeidsinstruksen. Det er for store mellomrom nå, mellom forskjellige lager. Så nå får jeg ikke bare hånda mellom, da får jeg hele kroppen gjennom. Og da forsvinner orangutangene inn, og lærer seg å sove midt inne i pyramiden. Og det er helt umulig for oss mennesker å komme inn og ta det ut igjen. Så vi må få lagt flere stokker imellom høla, tror jeg. Eller faktisk, må, i verste fall, må ta ned alt og begynne på nytt. Vi tror vi bare satser på at de går små imellom. Ja, vi må faktisk ta ned alt sammen igjen. Det var for store høl. Kjedelig, men. Malariasjuke Tobagus er fortsatt slapp. Så Silje vil ta en ny sjekk. Litt bedøvelse til Tobagus her, fordi han har malaria. Men i tillegg så mistenker vi at han har fått en infeksjon i luftsekken. Ok, Tobagus. Uff. Der. Heldigvis så kommer bare luft i sprøyta, og det betyr han ikke noe infeksjon i luftsekken. Good. Okay. You clean. Du er enda tungere når du ikke hjelper til selv.
Hei, hei. Vil du ikke prate med Emma? Han ikke så flink til å spise og drikke henne. Derfor har jeg satt den på i litt væske. Hei. Du får huske ut. Nå kan du se. Det var først å måle litt. 100 av 100 er jo kjempebra. Altså, du er så bra. Det er jo kjempefint. 100 er jo det beste. Da har du plutselig kjempebra å ha en 100 i puls. Han er rolig og behagelig. Og det er, å, så, nei, nå ble jeg glad. Du, gulle, så flink her. Ja. Så du bare får deg denne veska her nå, vet du. Så er det bra. Men du må begynne å spise litt. Ja. I dag er det på tide med ormekur. Da får du litt godteri i denne ja, sprøyta, i tillegg til ormekuren. Skal vi se om du har lyst på. Hei, du vil ha, vet du. Mm. Oi, så han venter jeg på. Er du? Skal du ha? Så godt. Medisin. Og du da? Det er nesten lørdagskvelden, det er her å få markur. Og du også? Det kan jeg være. Han var ikke så lyst da. Noen pasienter er lette, andre er ikke så lyst av møra. Tom! Tom! Ja, ok. Åh, du. Det gikk jo greit. Måtte bare fire folk til på den lille her. Hallo, Tom. Tom. Fire folk. Silje er litt nervøs. Hun har fått i oppgave å bedøve noen orangutanger i bur med blåserør. Her sitter de som nettopp er ankommet senteret. De får ikke dra ut øynene til de andre orangutangene før de tar tester som viser at de ikke bærer av smittsomme sykdommer som tuberkulose og HIV, samt hepatitt A og B. You don't blow that hard? Not so hard, I think. Hva tenker du om alt? Jeg fikk sånn prestasjonsang som jeg innrømmer. Jeg vet ikke, jeg klarer det. Du fikser det her. So, are we gonna take the mother and the child? Oh, yeah. Mama Sensi. Hva ser du? Ja. Du kan også trekke først, da. Ja, jeg skal se på mora, men hun litt sinna. Hun vil selvfølgelig beskytte ungen sin. Too low. Hvor skal du treffe henne, da? Jeg skal prøve å treffe bak i låret. Det var god tålmodighet, ass. Yes! Jo! Bra, da. Traff den litt i, du. Du var glad på mine vegne. Du er glad på dine vegne, ja. Så hyggelig. Oi, det er fint. Ungen er ikke bedøvet noe helt tatt, altså. Ok, vi går down here.
Alle andre gutter har på seg maske på grunn av smittefare. Det fikk ikke jeg. Det var ikke bra. Men du har så rett for sånn. Mammaen ligger her, og det gjør at ungene skriker hele tiden. Så nå går Lone og bærer på henne og prøver å trøste henne. Men heldigvis er det ikke lenge til vi skal vekke opp igjen, og så er det vel ikke mer skriking. Mens Lone passer på den lille, tar det andre en rekke prøver av mora. Blant annet røntgen, som vil være med å påvise eventuell tuberkulose. De er litt trange rundt inngangen. Dette kan se voldsomt ut, men er helt nødvendig for at ikke farlige sykdommer skal spre seg på senteret. Det vi har oppe i glasset her, det er altså litt slim fra lungene, og det trenger vi for å vite om denne orangutangen har tuberkulose eller ikke. Ja, you're good. Nå har alle sammen fått oppvåkning, og de skal kjøres tilbake til store bura. Så det er egentlig bare å vente og se om prøvene er negative. Noe som jeg håper, for hvis ikke, så får ikke de her lov til å gå ut tilbake til det ville. De må bli i bur resten av livet. Se Marit Bjørgen, Heidi Løke og flere andre av Norges beste idrettsjenter konkurrere om å bli årets superstar. Superstars på TV 2, mandag klokken 20. Gutta er ute på tur igjen, og nå har de fått med seg selveste kongen på laksefiske. Det er ikke så greit å få besøk på kongen på kjøkkenet. Gutta på tur, spesial 2010 på TV 2, mandag 21.40. Tider på TV 2 i kveld 21.45. Beskjed om at orangutang er skadet. Han er oppe i treet her. Lokalbefolkningen som har sagt fra at han har sår på seg og sånn. Jeg vet ikke hva som har skjedd, men nå skal han bedøve den. Og så skal han prøve å få den inn på sykestua. Det viser seg at den skadde orangutangen er Bonny. Apa Ali, Silje og I prøvde å fange tidligere, som har forvillet seg inn i landsbyen. Ser du den, eller, Gjelta? Nei, vanskelig å se den. Blodig og redd har Bonny ingen planer om å komme ned til oss. Så veterinæren ser ingen annen råd enn å darte en bedøvelse inn i henne, høyt oppe i trærne. Du hit? Her? Yes. Ok, kom her hit. Oi, nå skal han klatre! Oi! Han der er jo helt gæren, da. Det er bra, nå. Herlig! Det er Silje! Det stram opp. Ja. Nå begynner det å falle. Gjør det? Å, herregud, ja. Og rang i tangen. Å, nesten. Å, kommer du til å treffe ham, kanskje? Tenk meg. Oi, skjøpt, altså. Det er skummelt, da. Hun holder seg fast i treet som en refleks. Ja. Oi, oi, nå. Oi! Ja. Silje og de andre dyrlegene tar Bonny med seg direkte til sykestua for videre undersøkelser. Hun har mange kutt på kroppen, og det lukter forferdelig. Får hun bare ned narkose fort som fy, og så skal hun bare begynne å jobbe på ham. Det er bare sånn hektisk. Alle jobber og tenker mest på ham akkurat nå.
Og så er det ganske dype sår, altså. Etter at vi forlot Bonnie, hadde hun tatt seg videre inn mot landsbyen og forvillet seg inn på marka til en bonde. Der hadde hun gått bort til bonden, og han hadde blitt så redd at han begynte å slå Bonnie med en machete, som er en stor og lang kniv. Så her har gått inn til beina. Det er jo helt forferdelig. Det skinte beina her inne. Uff, så det her må vi bare sy sammen. Hele han må jo sy sammen, stakkars. Many wounds? Three wounds. Se det såret han har på ryggen. Det er stort, altså. Tenk på at han har tatt marsjet og bare smelt igjen. Etter to timer intenst arbeid har Silje og de andre veterinærene sydd Bonnie sammen igjen. Hun vekkes fra narkosen. Nå må hun hvile under oppsyn her på senteret i noen uker. Jeg er kjedelig opp. Jeg må skjete rett i skuldra. Stakkars. Men er det vellykka det, tror du? Ja, det tror jeg. Men jeg synes det er vanskelig å si, fordi de er så innmari sånn, kirkete når de har sår. I hvert fall da, når vi har sydd og både stiftet nå, så... Men jeg tror det. Bonnie ser trist ut. Men når såret bare grodd skikkelig igjen, vil hun få reise ut øya si på nytt. I et annet bur, et stykke unna, sitter hun som venter spent på resultatet fra prøven sine. Hvis tuberkulosetesten er negativ, betyr det at de er friske. Vet du hva? Alle testene som ble tatt, de er altså negative. Og det betyr at orangutangene, de kan reise ut igjen i skogen og mose sammen med alle de andre ville orangutangene. Og til tross for motstand underveis, endelig er pyramiden vår ferdig. Alt som gjenstår er en liten, men viktig detalj. Fyller honning oppi her. Da kan orangutangene bare komme ut av skogen med en liten pinne og stikke oppi her. Det må være sånn nå. Kjem orangutangene flytende inn. Kjempegod pinnelse, rett og slett, fra Lone. Er du tilfreds med bygget ditt? Det ser bra ut. Det ser kjempebra ut. Du har gjort det på et stykke. Takk. Men det var morsomt å hjelpe til, da. Men det er ingen tvil om at orangutangene her er lykkelige, Lone. Vellykka verk, eller? Jeg er veldig fornøyd. Du, se deg! Ja, utrolig givende faktisk å se hvor mye, eller hvor bra det blir, da. Hvor godt det blir brukt. Ja, kjempebra. Du ser på de der, da. De er jo fantastisk. Skjønner. Men hva er så best med dem, synes du? De er så like oss. Og så er det sånn som de trenger kjærlighet, og det er det beste jeg kan gi til dem. Men selv om over 650 orangutanger har det bra hos Lone, er hun likevel ikke helt fornøyd. Jeg synes vi har feilet fordi vi har så mange. Vi har ikke noe å kunne stoppe den skovrydningen innen orangutangerne ble slået ihjel. Hvis vi hadde haft 10 orangutanger her, så ville vi haft suksess. Men altså, man kan heller ikke gi opp, vel? Mange lurer på hva som har gjort størst inntrykk på oss under reisen vår rundt jorda. Og det er vanskelig å svare på. Oh, he's coming. Det er det verste jeg har sett. Å, fytti katta. For meg har møtt fantastiske skapninger. Opplevd spenning, så det held. Ja, dronning. Spis lokale delikatesse. Og grått noen tårer. Takk for følge.
Og husk at reisene våre fortsetter på TV2.no, Vildyrlegen. TV 2, nyhetene.